Yes, folket! Da er vi klar for trekking av uke 12. Og først må jeg bare vise dem her vårt litt sett. Jeg har en finger her som ikke helst god. Trekkefingeren. Men vi har foretatt trekking. Det vi spurte om I går, det var hvordan farg vi forbinder med advent. Ja, hvordan farg det? Og vi har 150 sa at det var lilla. Og det lilla. Lilla som vi forbinder med advent, folkens. Det var det mange som visste. Og siden da trekkeappen nå er opptatt til å filme, så har vi foretatt en trekking på forhånd. Og vi trekker ut nummer 133. Nummer 133 er dagens vinner. Og da sjekker vi dagens vinner. Dagens vinner Bjørn Kristensen! Er det Bjørn Stian Broberg Kristensen ifra Foldfjorda? Keeperen på Ertvågsøya! Gratulerer Bjørn Stian! Du har vunnet! Og det du har vunnet I dag, det røyket laks ifra Smøla Havfiskesenter. Røyket laks ifra Magne Lillehaug, det aldri feil når det jul. Vi åpner en ny luke. Luke 13 på Lucia-dagen, og da spør vi hvordan nordisk land opphavet til feiringen av Lucia utenom den katolske kirka? Altså hvordan nordisk land mest kjent for Lucia-feiringen? Gå inn på nvnytt.no, klikk dere inn på julekalenderen og svare lykke til!